Kjærligheten har sitt eget språk, er titlen på min bok i år, som har som undertittel En mors fortelling. Man er ikke lenger 80, sa Per Hobel på sin 90-årsdag. Jeg ser tilbake på mitt 90 år lange liv, og vet at den sterkeste opplevelsen har vært livet med Dag Tore, min psykisk utviklingshemmede autistiske sønn, som er 62 år. Hvordan skrive om kjærligheten til min handikappede sønn? Jo, jeg fant ut. Jeg bygger på hans egne ord. De er ikke mange, men de ble viktige for meg. Det var god mat, sier Dag Tore. Meget fornøyd når han går fra middagsbordet. Jeg tenker på hvordan livet med Dag Tore gir en balanse i mitt eget liv. Med vekt på de enkle, egentlige gleder. God mat hjelper, sier han også. Og te på turen, hver dag i sommerferien når vi skal ut på tur. Mat er gudslån, sa Sigrid Undset. For 12 år siden døde min mann, Dag Tores far. Da sa jeg til ham at far er i himmelen. Fremdeles dekker han ofte til tre. Og da sier jeg med hvor er far? Da sier han far i himmelen. Og så tar han av da, den ekstra tallerkenen. Like lite forstår vi vel av dette, både han og jeg. Han med sine få ord og jeg med mine mange. Det har vært viktig for meg å skrive denne boken. Det har vært viktig å fortelle om Dag Tore, og jeg oppdaget jo mens jeg skrev at jeg forsto mer av for et rikt og spennende menneske han er. Hvor mange ord han egentlig har inni seg, men ikke får ut, ikke kan. Jeg har opplevd en nærhet til Dag Tore. Jeg har opplevd en fordypet respekt for Dag Tore og hans likesinnede. De mennesker som ikke greier seg på vår vanlige måte. En dyp respekt og kjærlighet. Og jeg opplever sterkt at man kan faktisk trenge en alderdom til å tenke gjennom sitt liv. Jeg sier velkommen inn i denne boken til kjærligheten som har sitt eget språk.